Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Ja, det har vært en svært kald natt i Stavanger. Men fortvil ikke, det blir en fin og solfull dag i dag. Er du derimot turist i Stavanger og vil oppleve typisk Stavanger, så kan du heller ikke fortvile. For i morgen da er Stavanger-regnet tilbake. Men nytt dagen i dag, den blir herlig. Ha en god dag i Stavanger. Selv om det er litt kaldt. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap, folk, ut og utlov, vær som det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng